I oppgave 1a så har vi to komponenter av en vektor, fx til høyre her og fy rett nedover her. Da vil den vektoren f som disse to har komponenter til, det vil være en vektor som går på skrå nedover slik. Det man kan gjøre er å lage et rektangel av disse to vektorene, eller vektorkomponentene. Og da vil hovedvektoren, det vil da være diagonalen ned til høyre på skrå på den måten her. I B så har vi følgende figur. Vi har følgende krefter, og vi summerer krefter i x og y-retning. 12 mot høyre horisontalt, minus 8, det blir 4 netto til høyre. Vi får også 4 netto opp. Så her vil vi da, når vi skal lage en ny figur, så lager vi da en vektor på 4 newton opp, en vektor på 4 newton til høyre. Vi får da, kan da lage et kvadrat, og kraftsummen vil da være en diagonal nede fra venstre hjørne opp til høyre hjørne i det kvadratet. I C så er det nesten samme situasjon, bare at vi har en kraft oppover på skrå. Da må vi huske at denne nå har en komponent horisontalt og en komponent vertikalt. Og da vil det være sånn at hvis vi ser på y-retning, så vil n og fy, de vil til sammen være like store som g. Det betyr at g må være større enn n, altså n er mindre enn g. Og i horisontal retning så vil det være sånn at r er lik x-komponenten til f, og da må f være større enn r. F er større enn r, n er mindre enn g, alternativ b her må være riktig. Her er det et keeperspark, en ball er i lufta, og der virker luftmotstand. Ganske logisk at luftmotstand virker bakover. Vi har tyngdekraft nedover, og alternativ c er riktig. Her er det en situasjon med en vogn mellom to fjærer som beveger seg fram og tilbake. Da er det sånn at fjærkraften, som er den eneste kraften horisontalt i denne situasjonen, den virker alltid inn mot likevektsstillingen. Så hver gang den vogna passerer likevektsstillingen, så vil kraften virke mot bevegelsen, og da mot likevektsstillingen. Og da vil det være sånn at akselerasjonen også skifter retning hver gang klossen passerer likevektsstillingen, og alternativ B er det riktige, det eneste riktige. I denne oppgaven så har vi to snorkrefter oppover her, og en tyngdekraft nedover her, vertikalt nedover. Hver av snorene vil ha en SY-komponent, som er da lik S ganger sinus til alfa. Da får vi den motstående kateten der, det vil være SY. Hvis vi tenker oss S som en kraft oppover der. Og da har vi etter Newtons første lov at S ganger sinus til alfa, det må være lik MG delt på 2, eller S er lik MG delt på 2 sinus til alfa. I G er en kloss sendt oppover et skråplan, og det er friksjon mellom klossen og skråplanet. Friksjonen gjør at det ikke blir den samme farten opp og ned. For oppover så virker både friksjon og tyngdens komponent langs skråplanet, det virker bakover, mens på vei nedover så virker tyngdens komponent framover på i forhold til klossens bevegelse da, nedover, mens friksjonen virker bakover. Og da vil det være sånn at vi får... Den står her nede. Akselerasjonen er mindre negativ på vei ned, så vi får en kurve hvor vi har en brattere... Farten synker fortere på vei opp enn den gjør på vei ned. Eller på vei ned så vil den jo øke da, men da er det negativ fart. Så vi får graf B som det riktige svaralternativet. Det var oppgave 1.